var en gang heter Sjæs, på en meget fin fest, reiste meg blek og alvorlig, dårlig. Selskap ropte men, hør her, kjære venn, hvor skal de egentlig hen? Jeg ble rød som en tulipan i min kval og kvide. Ja, nå gjelder det å få sagt det uten å si det. Tenk så lettvint man ville slippe fra hele greia hvis man sa det med trattetuttan og trattedeia. Jeg vandret en gang ned på Bristol til te, der trådte fru Seberg Johansen dansen. Lett som en engsolei, hun valset i vei. Jeg svarte da hun spurte meg, hvordan trodde jeg ville gjøre meg som sylfide? Ja, nå gjelder det å få sagt det uten å si det. Kjære frue, sa jeg, sylfider er folk så leia. Nei, mannfolk liker litt traddeduttan på traddedeia. Jeg spiste stor supé på en kafé, jeg og en viss frøken Mangset sjanset. Og da vi skulle gå, sa damen som så, hør, hva skal vi gjøre nå? Og jeg tenkte det da jeg satt der ved hennes side, ja, nå gjelder det å få sagt det uten å si det. Tenk så lettvint man ville slippe fra hele greia hvis man sa det med traddeduttan og traddedeia. Kona mi sendte meg et æren for seg, jeg skulle kjøpe uten å jukse kombinesjen. Jeg gikk til Molstad frem, en dame sa hem, hva skal de ha, kjære dem? Og jeg tenkte, ja, et slags navn får jeg altså gi det. Ja, nå gjelder det å få sagt det uten å si det. Jeg sa frøken, jo, jeg skulle kjøpe til min Pompeia en sånn lysere traddeduttan med traddedeia.